Ja, jeg tror det. Hæ? Hvor skal vi kjøre? Kom igjen, Erling, la oss kjøre. Bare henge på meg. Alle har kjørt, jo. Har den? Ja, hvor er den, da? Er du sikker på det her? Nei. Erling, det her kommer til å gå dårlig, ass. Vi kjører noen Ninja 400. Vi skulle egentlig kjøre følge etter noen folk, men jeg vet ikke hvor det har blitt av dem. Jeg er litt usikker. Shit, altså greit, det her går dårlig, ass. Det er Ninja 400, gutta. Etterpå skal jeg prøve den Erling sitter på. Det er en Z900 A2. Og jeg er litt enig til å ta på tur for å prøve å sykle i dag, men... Vi vet ikke hvor vi skal nå. Og folk tror følger etter oss. Jeg vet ikke hvor vi skal nå. Ok da, det går litt greit da. Litt sånn, det går ikke superbra, men... Ja, vi kjører riktig vei også, for det... Uansett da, den sykkelen her dro greit. Dette er 6. gear, og dette var behagelig å kjøre også. Men det eneste jeg ikke liker er... Liksom, det er egentlig ganske bra sånn stilling i forhold til tanken og sånn. Men nå er ikke jeg sånn liggefyrsykkel, så jeg har ikke kjørt akkurat så veldig mye liggesykler. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal se etter, eller hva som er behagelig sittestilling, fordi... Jeg synes ikke noe er behagelig. Erling chiller bak her. Vi skal tydeligvis gjøre en tur på 20 minutter, men brått så blir turen vår lenger oss, fordi... Vi vet ikke hvor folk er. De kjørte brått fra oss. Så vi håper at det er den veien her de kjørte. Og så håper jeg at de folka som er foran meg er noen som kjører tur, og ikke noen som skal hjem, fordi da følger jeg etter dem hjem. It's a race, Erling! Det er ganske morsomt. Det var ganske fin den Z900, men... Akkurat det ser ut som det er... Nei. Nå skal Erling få til å lede vei. Jeg skal ikke ligge først for alle de syklene her. For jeg kan ikke i veien. Jeg vet ikke om vi har kjørt riktig en gang. Men det er litt morsomt å prøve noe annet enn å kjøre til hjertesetten hele tiden, så... Etterpå skal vi forresten på et street meet. Å shit, da kommer de andre tilbake allerede. Oi, oi, oi! Det der er H2! Det der er H2, gutta. Han kan tydelig ut veien, så la oss følge etter han. Nå skjønner jeg hvorfor folk ikke hilste i dag. Jeg var så syv fordi folk ikke hilste, men jeg skjønner det. Du møter jo på 1000 sykler overalt. Alle er ute og prøver å kjøre sykler, så... La oss følge etter H2, boy. Hva er det å ta foten min bort? Jeg kommer bort i potta med foten, og jeg har... Hva er det her for noe? Det er faktisk... Det der var dårlig. Hvis jeg har foten, eller tærne mine, på fotbeggsen, så treffer herren min... Hallo! Så treffer herren min potta. What the fuck? Jeg kan ikke ha tåa mi, og så lene foten bakover. Jeg må liksom alltid ha stiv i tærne. Kanskje litt upraktisk. Men ellers, sittestillingen virker grei. Vi følger etter han foran her. Han vet tydeligvis hva vi skal. Ok, blinklys. Jeg har ikke brukt blinklys på lenge. Jeg tror jeg blinker nå. Å, det er så uansett den bremsen her også, fordi de er så harde. Eller de liksom bremser så fort. Jeg har hørt noen som pærta. Ok, det går ikke så jævlig bra. Vi må hype det litt. Oh my god, så moro. Det var faktisk jævlig fett, ass. Let's go! Det er dritmoro.
Så det som er behagelig med den her, det er tydeligvis originalpotta på, så han bråker ikke en dritt. Jævlig behagelig, ikke noe problem. Den er ganske pen og rolig å kjøre. God sittestilling utenom det med potta. Også kanskje, jeg vet ikke, jeg føler at jeg må sitte med litt mye spredde bein. Men ellers ganske bra. Men jeg liker den H2 foran her også. Oh my god, den er syk. Det er faktisk ganske å være med på det her. Etterpå så blir det 900 til... Sett 900 til Erling. Oh my god. Jeg har ikke noe lyd i potta mi, Erling har fått full potte med alt mulig. Her kommer originalpotta. Down gear and disappear. Shit, altså, det er noen foran her som sykler. Oh shit, han har bare feia forbi oss. Toppfart da. Det er helt annet innstilling for det jeg vant med. Å, den hjelmen min, den er. Så jævlig moro. Det er kanskje den vi skulle kjørt med. Oh shit, ass. Erling koser seg, altså. Helt sjekket quality muffin på YouTube hvis dere ikke allerede gjør det. Vi kommer til å kjøre mye sammen i sommer, tror jeg. Så bare sjekket han. Super motorvlogs, mye stunts, sick på hjulet og alt det der. Holy shit, altså. Det står til og med hvor mye klokka er her, men jeg tror ikke den er riktig stilt, men... Og da står det hvor mye... Hvem gir jeg har i og alt det der. Faen, det er så uvant å kjøre den sykkel her, altså. Og da kjører vi A2, mens alle andre kjører tung. Det er juks. Holy shit. Krabbsving. Aldri kjørt så fort med. Oh my god! Holy shit! Vent litt, var ikke det? Men hei, nå er det. Kameraen min henger fortsatt på. Utrolig nok. Åh, jeg filmer enda, eller? Jeg filmer enda, nydelig. Oh my god! Hæ? Er jeg det? Det var litt morsomt å få prøve noe nytt nå. Jeg må si at jeg synes dette var dritfest, for da jeg trodde det kommer til å bli. Jeg tenkte bare, jeg skal ikke dra dit bare for å prøve sånne sykler her. Jeg kan ikke kjøre sånne sykler her engang.
Oh yeah. Originalpotte! Jeg skulle helst ikke ha tung lampe, det er ikke det bedre H2. Nei, jeg ser drømmen min. Shit, det er 50 grader allerede, det går ganske fort oppover her. Jeg liker hvordan Erling sin sånn lykt er som en set. Jeg har faktisk ikke lagt merke til det før nå. Det ser faktisk ut som en set. Tredje gir litt høyt også. Tungt med den hjelmen. Han måtte sjekke GoPro, de gjør det, han henger på enda.